Ja, Evig pint, det vanskelige andre albumet, det var ganske vanskelig. Det var så mange ting forbundet med Evig pint og rundt det albumet, som gjorde at det opplevdes litt sånn, som det vanskelige andre albumet. Så man hadde fikk jo en enorm suksess, en kurve som gikk sånn. Men samtidig så økte problemene også. Altså, det var så mye rot i økonomi, og stemningen ble ganske anspent. Og jeg husker hele den studiosettingen med Evig pint. Det var litt sånn Evig pint. Setting, hele kapittelet med Evig pint er litt mørkere, og rundt bandet, og liksom, etter så mye turnering og så i studio og sånn, så begynte det å få litt sånn at kan vi ha litt sånn ramme her, at hvis jeg er trøtt og sånn, så kommer jeg ikke litt sånn, og hvis jeg ikke føler meg topp, og at det liksom bitte litt sånn, det var jo litt sånn, litt humpete på en måte. Det var litt humpete privat da, for noen. Hele den perioden i Duper for min del var en litt sånn tøff periode. Jeg tror vi begynte å bli litt sånn lei av hverandre innimellom. Ja. Og så var det, jeg husker folk sleit på privaten. Det var ganske sånn dårlig stemning. Sånn jeg husker det. Altså, det var prematurt, hvis vi skal være sånn, sett i bakspeilet, så tror jeg vi må kunne innrømme at det var for tidlig å gå i studio etter å ha hatt, ja, vi hadde vel en måned eller to fri. Men ikke det ganske sånn typisk? Jo, men vi var jo i medgangen der, så vi ville jo gjerne, men det var utrolig mye greier. Folk hadde jo vært på veien i et år, folk hadde flyttet, folk bodde i kasser. Hele livet vårt hadde jo endret seg opp ned, og vi hadde ikke fått tid til å absorbere det. Nei, nei. Så vi kom jo der som totalt sånn der månebedotten gjeng, og det var mye greier. Ja, det var det. Det var samlivsbrudd, og det var kreft. Ja, jeg trodde jeg hadde kreft i halsen den ene natten jeg var på legevakten. Og heldigvis var det bare noe helt annet. Jeg overlevde. Heldigvis. Så kanskje det klær titelen litt, for den bærer jo preg av litt smerte. Du får det du ber om, du manifesterer det og synger om sånne mørke ting og motstand og vanskelig. Ja, men da får du det. Vi må lage en plate som heter Peace and Love, og så turnerer vi den. Men jeg husker det ble lagt god musikk. Ja. Der er noen av de skikkelig gode, altså det ble lagt noen skikkelig gode sanger der. Om på Tudor gikk så bra at vi spilte jo 150 konserter på et år. Og så kom jo Evig pint ganske rett etterpå, og derfor så komponerte vi og øvde på turné. Husker du det? Ja, ja. Jeg husker særlig oppe i Nord-Norge, og vinter og steinkalt, så bokte vi liksom øvingsrom der, mens vi var på turné. Ja. Så når vi tenkte nå skal vi lage litt tyngre og groovy rock, så er ikke det sånn, så la oss gå til pumpeorglet og se hvordan vi gjør det. Da ligger det litt mer naturlig i gitarene. Men det er fullt av kule orgelriff på den platen også. Ja. Selve Evig pint er jo en drone, sirene, sånn en legato-riff på orgelet. I forhold til rytmisk så er det veldig sånn svært, sånn kirkeorgel-aktig. Ja. Men du har de rytmiske tingene, Djevelens orkester. Terje kom inn som en mer sånn integrert del av bandet da, som liksom gitarrist nummer to. Og, så vi hadde lyst til å spille gitar. Vi komponerte han jo mye på turné, og da hadde vi det som var gunstig med det, at du har hele utstyret, står den klar hele veien, hver dag på soundcheck og sånn, og du kunne liksom teste ut det. Jeg husker meg og deg satt jo, sant? Jeg komponerer jo mest på tangenter, men også på gitar, særlig på den tiden. Og du spiller jo tangentene, så vi fikk teste ut ting sånn, på direkten hele veien. Og folk tar jo ting raskt, denne gjengen i dette bandet, så at, derfor gikk det an å finne ut av ting litt fort på mens du reiste. Det er ganske tøff platt å gi ut som nummer to, for at vi tørte å dra uttrykket ganske mye lenger. Men det safeste ville jo vært å fortsette i sigøyner. Retningen kanskje styrker det, men vi gikk jo egentlig i en ganske annen retning. Vi drar inn mye mer av de tradisjonelle rock-elementene. Og det synes jeg var tøft gjort på den tiden. Vi hadde jo fått litt erfaring og respons på Om på Tudor, som jo selvfølgelig var veldig mye bra og sånn. Men så spilte vi så mye at det har begynt å komme sånne vitser på at
Hvis du har en pølsefestival en eller annen plass, kan du bare sette på Kaisers Orkestertog, og så blir det liksom fest. Og så, hvis du har en potetfestival en plass, kan du bare gjøre det, og pluss sette på Kaiser, så blir det fest. Og ble omtalt som litt sånn en sirkus tivoli band, litt sånn lettbeint enkel party, som nok snart er forbi. Omtrent for at nå er det nok. Det var litt enig sånn i bunn og grunn, sånn at det, hadde ikke lyst til, det var aldri vår intensjon å bli det. Vi var også jævla leie av å være det. Stå og hive på de der sleggene på scenen og være litt sånn apekatt hver kveld som vi var. Det funket jo, og det var gøy det, men vi ble leie av det. Så vi hadde lyst til å bare stå og se i gulvet og være litt sånn innadvent også, og liksom ha litt sånn baklys. Og i stedet for å prøve å toppe det som vi gjorde med Ompa, prøv noe annet. Det hadde vært veldig typisk at man kunne bare tenkt at nå har vi funnet en suksess. Ting er litt som også bare kjører med på den. Så den skiller seg virkelig ut fra det er et steg videre. Det er det. Så vi safer jo ikke. Nei. Vi gambler jo videre og gikk for det vi, ja, det vi hadde tro på. Så jeg er stolt over det albumet på den måten. Og så var vi litt giret på rock. Vi var giret på litt sånn mørkere rock. Black Rebel Motorcycle Club og Queens of the Stone Age og disse her nye rockband som kom, som var litt sånn tøffe og ja, liksom rocke, gitarstil, liksom. Det er det mest sånn rock'n'roll vi har liksom vært kledd oss i svart og altså, hele albumet er litt mørkere, det går litt seigere, ikke litt sånn tung mid-tempo, som vi jo elsker, denne tvingen. Jeg elsker mange av dem bedre enn noen på. Ja. Det er på mange måter flere låter der som er veldig fin, god musikk i, på en måte, hvis jeg kan si det sånn. Det er litt mer å lytte på. Det er også, tror jeg, at du kan liksom, du kan nyte liksom estetikken i det du hører på en annen måte enn om på turplater, som er mer at du blir blåst litt av banen over de skakke energiene som er heftige og overraskende og sånn, mens Evy Pint, bare titelsporet er jo et godt eksempel på det. Mitt favorittspor er Evy Pint, Sonekart. Vel enig. Evy Pint. Evy Pint, som er en av de bedre Kaiser-låtene, synes jeg. Og, det er kanskje den beste innspillingen vår, nesten, synes jeg. Altså, jeg synes den er virkelig en virkelig skamkul innspilling. Den sangen kunne ikke blitt bedre, nesten. Nei. Den er maksa ut. Det er, liksom, det er noen sanger du tenker at liksom, den har vi spilt bare live, eller den, kunne liksom, den hadde mer potensial. Men den sangen der, bare sånn der, det kunne ikke blitt bare. Så har jeg jo veldig sans for de innoverte. Så jeg liker jo de tunge der da. Jeg tenker vel at det er noen av de sterkeste låtene, kanskje av alle Kaiser-låtene, for min del. De involverte, synes jo jeg, er jo den type sang som jeg liker godt. Djevelens Orkester. Ja, Djevelens Orkester er veldig kul, og så er jo Kvide Russer er jo en perle. Ja. Det er jo en sånn Jan Ove-sang, som kun Jan Ove Ottesen i verden skrevet. Som har vært en viktig livesang for oss. Den har vi spilt i hele verden. Vi har ikke vært i hele verden, da, men i store deler av verden. En del plasser i verden. Og den har fungert på tvers av landegrenser. Selv om det er en ballade som ikke... Altså, en del av de der energiske rockesangene, da funker energien, men her funker låten. For det er ikke noe å gjemme seg bak. Allikevel så har folk stått og sunget med Kvide Russer over alt de har spilt. Og så er det noen sånne små kuriositeter. Det er nåde til Geir, på en måte. Det er noen utrolig sånn spesielle akkordprogresjoner der. Sånn. Ja, veldig, veldig flott. Også gjemt, og lyden også. Bare sånn der, som at du står nesten i et annet rom og hører på en som sitter og klunker på gitaren. Liksom. Det er sånn, veldig spesielt. Også er det faktisk, synes jeg, det er noe veldig fint med den avslutningen med Drøm Hardt. Det er vel Geir som har skrevet den år, ikke det? Ja. Ja. Så Geir har noen veldig flotte låter på den. Som er, ja.
samtidig som at det noen som är väldigt svaga där också. Så jag syns sånt som jag syns inte Evig Pint är lika stark som helhet i förhåll till Ompa. Jag syns ju att man kunde klart en bättre version av Salt och Peppar, ja, det på den? Den är kanske en sån verk. Og den var ganska kul live. Syns jag, men akkurat den syns jag inte har tålt tid och så gott. Den blev lite offer för att vi började på den igen. I en sån second wave, vi begynte å fikse på den. Og så begynte vi å komme inn i en sånn rullator med at liksom, nei, ok, med sånn, ok, med sånn, ok, med sånn, så vi tvilte. Det klær aldri oss. Altså, enten så må du må bare velge veien, så må du gjøre det. Og hvis det ikke funker, så bare get out of here. Ellers blir det bare tull. Og den ble det litt tull med. Og det er jo det som skjer av og til, at man har egne forventninger til en sang, et album, en lyd, en sound. Och så blir det inte som du hade sett det för dig, men det är ju ingen annan som har sett det för sig. Nej. Så det har ju något sammanliknande med. Jag har ju spelat musik för och inte som inte svarte till förväntningarna mina egna. Och det av och till kör ju det. Nej, det är ju sångarna lever ju sitt liv i oss och det är en väldigt stor del av vårt liv dessa sånger för man lever så intensivt med dem både när man övar in och spelar in och spelar dem live. Så du får en slags intimt forhold til dem, og hvis de på en måte bryter med vennskap med deg, med å ikke komme ut sånn som, ikke oppføre seg sånn som de burde, så blir det, så går det liksom inn på oss. Så ja, ta noe med det. Godt poeng. Det var godt du fikk med. Hva er det, Geir? Ja, vi gikk tilbake i Duper Studio med Jørgen Træn. Det var helt avgjørende, det visste vi jo. Det var nødt for å følge opp med han. Altså, kanskje, vi vågte ikke å begynne å bevege oss til en annen by, en annen person. For det var, vi følte det var så fantastisk det han hadde klart å gjøre med oss. At vi tenkte at det er bare han som kan forvalte dette videre. Så vi er for sikre på det, og det var jo det, var det viktigste. Og når du jobber med sånn som han, da blir du ganske ned på jorda. Det, blir ikke akkurat, det er ikke akkurat sånn star treatment der i gården. Så vi fikk... Jeg tror ikke det der med at vi hadde hatt suksess, tror jeg ikke enda så veldig mye. Budgettet gikk sikkert litt opp. Vi tok oss tid til mer enn en veke. Vi brukte sikkert to veker, som fremdeles er kjapt. Ja, mange som liker den platen, gjerne vel så godt som den første. Du? Ja, jeg melder meg ned. For ja, det er det jeg liker mer enn litt sånn tyngre rock enn sånn her... Liksom. Der oppe. Vi fløyt litt på at vi hadde ting fortsatt ifra første liksom, energi. Og det var ikke sånn at vi opplevde at dette ble veldig vanskelig. Men når vi var ferdige og vi turnerte med det, så var det, ja, da var det vanskeligere. Da erfarte vi at dette var tyngre nå. Det går ikke bare opp og opp og opp og bedre enn i fjor. Det var liksom sånn at ok, da, det ligger cirka der, og det kan gå nedover. Så la oss passe på når vi skal lage tredjeplater at det går opp. Yeah.